Noen ting er gjort på et øyeblikk. Andre ting tar det et helt liv å få til. Å bli frelst, ta imot Jesus, det er gjort på et øyeblikk. Men å bygge karakter og bli helliggjort, det tar et helt liv. Og jeg måtte bli godt over 60 før jeg forstod at det handler ikke bare om å bli frelst. Det handler om å bruke så mye tid sammen med Gud, at det å være i hans nærvær får konsekvenser for den jeg er. Og når jeg ser tilbake på livet mitt, så skulle jeg virkelig ønske at prosessen med å bygge en god og sunn karakter hadde startet mye tidligere. Men når det ikke skjedde, så er jeg skrekkelig glad for at den i det minste har startet nå. Og hvis det hadde vært sånn at det å bygge karakter var noe jeg skulle gjøre, så hadde det ikke funket. Jeg har jo prøvd på det stort sett hele livet mitt. Og jeg har overhovedet ikke lyktes med det. Gud har hele tiden visst om alle karakterbristene mine. Men han har aldri til dags dato viftet med pekefingre under nesen på meg og fortalt meg at jeg ikke har vært god nok. Det har nok vært en sorg i Guds hjerte, for jeg er skapt i Guds bilde, akkurat som du er skapt i Guds bilde. Og Gud har ikke noe annet ønske for meg og deg enn at vi skal bli mer og mer lik han. Og hvordan skal vi vite om vi blir mer og mer lik han? Vi kan sammenligne oss med Jesus, for Gud har vært på jorda, levd som menneske og vist oss hva det vil si å leve med en sunn og god karakter skapt av Gud. Jesus sin karakter var 100% lik Guds karakter. Min og din karakter kan i større og større grad ligne på Guds karakter ved at vi holder oss nær til Gud, ber til han, har fellesskap med andre kristne og går til nattverd så ofte som det blir gitt mulighet til det. Dette med å bygge karakter, det har jeg ikke helt forstått hvor ofte Bibelen snakket om før i går. For akkurat før tida så holder jeg på å lese blant annet fra 4. Mosebok. På engelsk blir den kalt Numbers. Det er mye tall og opplisting og oppramsing i den boka der. Men det er også en fortelling om Guds folk, der Gud strukturerer og oppdrar. Der Gud rett og slett jobber med å bygge karakter i sitt folk. Og Israel, Guds eiendomsfolk, befinner seg på vandringer fra Egypt og til det landet som Gud hadde lovt dem. Og så er det altså at Gud sender en del spesielt utvalgte speidere for å gå inn i det landet som Gud har lovt dem, for å observere, legge merke til hvilke kvaliteter det landet har å by på. Og når de kommer tilbake, disse som Gud har sendt ut, så er det bare 2 av dem som gir en positiv beskrivelse av det de har sett. Et land som flyter av melk og honning. De andre, de har latt seg skremme av de som på det øyeblikket bodde i det landet der. Og de mente at det ville ikke være mulig å komme inn i det landet. Det var en vesensforskjell på de 2, Josva og Kaleb, og alle de andre. Josva og Kaleb var kommet betydelig lengre i det å bygge karakter, i det å stole på Gud, enn de andre. Og det er det dypest sett handler om. Å bygge karakter handler om å stole på Gud. Slippe til Gud 100% i livet sitt. Hvordan skal jeg klare det? Jeg er 100% avhengig av den hellige ånd. Altså med andre ord, jeg er 100% avhengig av den daglige, tette, nære relasjonen til Gud ved den hellige ånd. Som bor i meg, som flytter inn i meg i det øyeblikket jeg blir frelst. Og også i det Nye Testamentet så ser vi at det er veldig mange som strever med å bygge en karakter som handler om å bli mer og mer lik Gud. De aller nærmeste disiplene til Jesus, de 12 som han hadde valgt ut, de ble utfordret like før Jesus ble tatt til fange og skulle korsfestes på å følge han i Getsemanehagen, der Jesus skulle være nær sin far. Jesus ga tydelig ut for at han trengte noen som kunne være sammen med han. Han var redd, til tross for at han var Gud, så var han redd, for han
hadde også det menneskelige aspekt i seg og ved seg. Og disse tre disiplene som han plukket ut, blant annet Peter, de hadde ikke karakterstyrke nok på det tidspunktet til å stå opp i den oppgaven som Jesus utfordret dem til. Da kunne man kanskje tro at løpet var kjørt for dem, men det var det altså ikke. Og Peter proklamerte jo underveis at han skulle virkelig stille opp for Jesus, om så gå inn i døden sammen med ham. Sånn vet vi at det gikk ikke. Han svikta dårlig alt, som Bjørn Eidsvåg sier i sangen sin. Men Jesus svikta aldri. Og så er det altså dagens bibeltekst som jeg straks skal lese til deg, for den sier også noe om sviktandes karakter. Og konsekvensen av det, det er at vi roter det til for oss selv. Men Gud roter det aldri til for oss. Han er der hele tida. Han ønsker at vi skal bli mer og mer lik han, altså med Jesus som forbilde. Og han gir oss alltid nye sjanser. Og jeg skal lese dagens bibeltekst, som står i Johannes sitt evangelium, i det 6. kapitlet, vers 66-69. Og like før denne teksten her, så har altså Jesus sagt ting som har gjort mennesker rundt han opprørt. Kanskje både sint og fortvilt, og kanskje kjent på en eller annen form for tilkortkommenhet. Og det er helt menneskelig. Men som jeg sier, vi klarer ikke å bygge karakter etter Guds standard alene. Vi er helt avhengig, jeg og du, av hjelp ifra Gud sjøl ved Den hellige ånd. Etter dette trakk mange av disiplene seg unna og gikk ikke lenger omkring sammen med ham. Da spurte Jesus de 12, vil også dere gå bort? Simon Peter svarte, Herre, hvem skal vi gå til? Du har det evige livs ord, og vi tror og vet at du er Guds hellige. Å bekjenne det, det er starten på å bygge karakter, på å bygge en personlighet, på å bygge styrke i Guds bilde. Det er starten på å bli mer og mer lik Jesus, det å bekjenne at han er den hellige, at han er Gud i menneskeskikkelse, at han døde for meg og deg, tok på seg all vår synd, skyld og skam, korsfesta det, lot det være igjen på korset. Han ble lagt i grav, stod opp ifra de døde, og peker på den måten på det evige liv. Og det evige livet starta i det øyeblikket vi sier ja til å ta imot Jesus. Så ber vi om Den hellige ånds hjelp til å stå grunnfesta i trua på Jesus. Og vi ber om Den hellige ånds hjelp til å få lov å bygge karakter og bli mer og mer lik Jesus for hver dag som går. Ha en velsignet, flott torsdag i Jesu navn. Amen.